eller den første episoden av Creeper Eye. Det er så rolig å holde! Jeg kan ikke fly! Kan du fikse det? Du vet hva du skal gjøre! Dra i mysteriesmaken! Det er ikke mysteriesmak! Kan du ikke få armene opp i det, eller? Ok, jeg drar i mysteriesmaken for deg. Nei, nå er det... Sånn! Endelig! Creative og overlegg! Jeg klarer ikke å ikke være creative, da dør jeg! Du dør ikke! Da fortsatt i livet, men du dør! Ja, nå kan du se blokker, da! Dere skjønner, i sted så var det noe feil med serveren, så han kunne ikke plassere blokker, så så helt awesome klur. Det var ikke awesome klur! Du satt sånn her, bare, hvorfor kan jeg ikke plassere blokker? Hvorfor kan jeg ikke plassere blokker? Hvorfor kan jeg ikke plassere blokker? Og så joiner du nå. Så bare, jeg kan plassere blokker. Jeg bare skjønner, hva? Jeg kan plassere blokker nå, ja! Det er ikke morsomt! Hva er det du lager da? Badebasseng? Nei, ser ikke det. Pyramide. Pyramiden? Pyramiden er i Egypt! Nei, det skulle jeg si! Du er ond! Nei, jeg er bare litt mindre snill. Takk. Takk, liksom. Jeg har fått fjern blokk. Så, ja, jeg tenkte vi også skulle få med litt av min bit. Det regner blokker. Ja. Det regner blokker fra himmelen. Jack, nå må du ikke synge for mye, da, for da får vi melding fra Peregrip. Hvorfor det? Da får vi sånn, da er copyright av Peregrip. Hei, hva gjorde du? Jeg gjorde ingenting! Hvor kom det fra? Det kom fra meg. Det kommer ut av rumpa mi, det. Det er sånn jeg er født. Det kommer ut av rumpa. Nei, jeg er faktisk ikke. Bank, bank, hvem der? Sorken. Jeg sa bank, bank, hvem der? Så sa jeg sorken. Men jeg er så snerkete. Ok, stopp med de dårlige vitsene, Otto! Stopp med de dårlige vitsene, Otto! Helt enig! Ja, vitsen min er litt dårlig, ja. Men det er jo bare en vits, da. Du er en vits. Ja, jeg vet det. Ok, men i hvert fall! Ja. Jeg må... Nei! Jack? Men i hvert fall, Jack har bygget en... Kyllingfarm her. Kylling havfarm. Havfarm? Ikke vis dem hemmeligheten, det er min jobb. Hemmeligheten? Ja. Jeg tror de ser det ganske godt. De ser det godt, ikke sant? Ja. Jeg prøver å spåne kyllinger, da. Hei, Kevac. Se, det regner kyllinger. Det regner kyllinger. Men vi må ikke få copyright. Jeg vil ikke ha copyright på meg! Åja, det er din feil! Peregrip, please, hvis du ser denne videoen, ikke ta dette her seriøst. Vær så snill! Peregrip, hvis du ser dette her, så er det... Kan du stoppe med å si de dumme kyllingene her? Det ødelegger for meg! Jeg vet du ikke griner! Jeg bare kaster egg, og de kommer, det er helt tilfellig. Nei... Jeg vet. Jeg vet du gjør det med vilje, altså. Jeg gjør det. Det regner egg! Hvordan er det mulig? Prøv så Dennis sa en gang, del egg. Men her er det del egg. Her handler det om egg, ikke del egg. Hashtag del egg. Men i hvert fall, hvis dere ikke har sett Prøv så Dennis enda, sjekk det ut. De er dritgode, morsomme og bra. De kommer ikke til din skjerm, altså! Hæ? Jeg var minne på, de kan bare se, det var bare se hans skjerm, ikke min. Dessverre. På grunn av skjermen din nekta, når du skulle begynne å finne. Nei, fordi... Ok. Så er det på din PC. Ja. Dette er sagt. Jeg prøver å lage mange kyllinger for deg. For sånn, du får en god del som svømmer i bassenget ditt, ja. Ja, men lag det i bassenget helst. Ikke sånn! Ok, det er faktisk greit.
Jeg stikker, da. Kan vi være så snille for én like på denne videoen? Det hadde vært helt vidunderlig fantastisk! Og det hadde vært mye mer fantastisk hvis dere hadde abonnert meg! Ja. Det er jo egentlig din kanal, altså. Ja. Jeg er bare en gjest som standard kommer til å bli med her. Ja, men det... Nei, ikke sant. Hei, hva gjør du her? Åh, er det denne top hemmelige secret room? Ja! Det var ikke så hemmelig. Kan jeg få det ene egget ditt? Bare ta det du, så kan du gå ut. Sånn. Det legg. Nei! Det ble så lyre meg nødvendig. Åh, så lett lurt. Jeg skal ønske ikke til banne. Du kan ikke det. Du kan ikke banne meg. Jeg åpner den. Det er L. Åpner den! Jeg har laget en statue til deg da. Den blir der for alltid. Gjør den? Eller gjør den, ja. Hvis du går inn i hodet, så kan du sjekke at jeg bare spawner opp innen der. Gå inn. Jack? Ja? Du, kan jeg vise deg noe? Man kan ikke brenne hull! Jo da. Hva gjør du? Men du, jeg bare lurte på deg om vi skal grille pølser eller et eller annet her. Jeg har endelig skapt sånn ordentlig, digg, chill, varme her. Brenner du statuen min? Åja, er det statuen din? Det stemmer det. Ja. Forresten kan du gjøre som du kan se min skjerm også. Hva gjør du? Da må jeg gå i game og try. Tre. Du, hva synes du passer det der bedre? Den der er inni! Oi! Oh my god! Gå i game og try! Nå! Jeg lyster rep deg der! Nei! Jeg gjorde ingenting. Alt jeg gjorde var å spørre om han ville gå ut og grille pølser. En gang vi plasserer blokker igjen! Hva skjedde da? Samme som sist. Musen og tastaturen klikket. God, det er så morsom. Herregud. Du skulle nesten hatt din egen fondimotasje. Skal jeg ønske jeg ikke betalt for å feile? Du får ikke betalt! Du får heller ikke betalt for å hjelpe meg. Jeg får ikke betalt for å hjelpe deg. Vent nå litt, kanskje ikke nå. Hvem vil ha kyllingvinger? Nå funker det igjen! Hvem vil ha kyllingvinger? Hva er det du har gjort? Ingenting. Vil du bare låne et par egg av deg? Når jeg kunne lage kyllingvinger. Kom inn! Der! Sånn! Nå lager vi kyllingvinger! Sånne små du får kjøpt på mitt... Seriøst, må du være stor for at du skal kunne lage kyllingvinger? Seriøst, Lisa? Nå! Jeg sa pip! Jeg sa ikke pip, mens jeg var på datan! Åh! Denne datan er ikke Minecraft! Jeg hater den! Men den er fortsatt bra da. Der. Vi finner meg! Jeg fant deg! Værst hide and seek ever! Gjentlig hide and seek! Gå igjen deg! Ok! Jeg går og teller 1, 2, 3, og jeg ser nametaggen din! Jeg ser nametaggen din! Du har ikke lov til å bevege deg, da. Det er jo flott for deg. Hæ? What? What's going on here? What's going on? What's going on? Where are you? Du har beveget deg, din smarte lille kødd, og gravet deg nedover. Din lille kødd, ass. Du beveger deg! Fant deg! Du er i lufta! Ha! Men dessverre må du reparere staten din, så her er det du trenger. Nei, jeg kan bare spåne opp det selv. Du har reparert den for meg, jo. Jeg har ikke reparert den. Den har fått et par neseskader, og... Ja, den ser mye bedre ut. Jeg hater dette her! Jeg spiller! Jeg kan ikke se noe til snart! Så
Snart smisker jeg til noe nytt. Og ja, det er egentlig bare å, hvis dere har lyst, så kan dere legge om en kommentar på hva som kunne vært bedre. Eventuelt gi den et like. Det vil gjerne muntret opp. Abonner også hvis dere vil. Det er opp til dere egentlig. Vi kommer til å sjekke om videoene er sett, så... Kan du ikke gjøre det? Det er bare du som kan bevege! Reparere alle skadene. Du reparerer alle skadene. Nei, for jeg kan ikke plassere noe. Du? Jeg kan ikke plassere. Hva synes du? Er dette her overvurdert? Hva? Otto, det er overvurdert! Ja, ok. Men hva med dette? Er det mer overvurdert? Ja. Ok. Hva med... Hei! Du har klart til å gå inn til security-rommet uten meg. Du har tatt halvparten av tingene! Heft deg! Jeg stjal! Jeg hevde meg. Hvorfor hadde du... Du kan ikke hevde deg! Jo. Jeg kan hevde meg, men du kan ikke hevde deg. Jeg er over! Ok da. Jeg er ikke så bra. Hva er det vi egentlig skal gjøre nå? Jeg vet ikke, kanskje... Nei, det var min jo. Skriv noe i chatten i morgen, eventuelt, eller i dag. Hva dere synes vi skal spille neste gang, om da Minecraft, Happy Wheels, whatever. Hva er whatever for et spill? Ja, det er det kuleste spillet ever. Takk! Takk for donasjonen! It's burning alive! Jeg må kaste i søpla. You delete it! Ok. Ok, bli med meg! Du må bli med meg! Hvor er du da? Det er ganske gøy. Du kan ikke fly! Nei. Ok, vi er back. Sorry about... Vi er norske! Hva skjedde egentlig med at jeg begynte å snakke engelsk nå? Det er dumt! Jeg har vært for lenge siden. Seriøst? Ok, jeg tror uansett! Vi ender denne videoen her hvis det ikke kommer til å bli så lang at du kommer bare til å se masse reklamer midt oppe i videoen. Så! Kommenter hvis det er veldig masse reklamer. Kommenter gjerne hvis det er veldig masse reklamer. Og kommenter hvis du har noe på hjertet. Kommenter... Bare kommenter oss! Vi er nye på YouTube! Vi er nye på YouTube, egentlig. Ja, han er ikke... Otto er ikke ny, men det er jeg, så jeg er litt ny. Jack er ny. Og forresten, det er ikke Jacksepticeye, hvis du lurer. Dette her er bare egentlig Jack, så... Ja. Preps og Dennis, vær så... Kan du skru av? Jeg er på noe live nå, og jeg har på lyd. Så da vil de høre... Jeg skal slå meg! Jeg kommer igjen snart, ikke mas! Hvorfor lager du en karingskunde der oppe? Dette her er et 360-kamera. Du har 10 sekunder på deg. Fra... Hysj! Stopp og mas! Ok, Preps og Dennis, vi har store fans. Uansett... Preps og Dennis, bra da. Så hvis dere synes dette her er herming, please legg igjen en kommentar på hva dere synes var herming. Og ja. Peregrine, ikke ta dette her! Eller det han sang på i sted. Seriøst. De hører deg! De vet det! Ok, jeg tror med det vi stopper videoen. Ha det!